Hei alle sammen, i dag så skal jeg kåre det jeg mener den beste sjokoladen. Og dette her blir ikke noen sunnhetsvideo. Jeg skal rett og slett fortelle dere hvilken sjokolade jeg liker best. Hvis du interessert i hva som den sunneste sjokoladen, så har jeg faktisk laget en egen video om det. Klikk opp her for å se den videoen. Men i dag altså, bare en moro-video. Det en grunn til at jeg gjør dette her, og det nemlig at jeg har endelig begynte å få tilbake min luktesans og smaksans som jeg tappte etter covid-19-infeksjon. Og for å feire det, feire at jeg nå igjen begynner å få normal smaksans og luktesans, så skal vi smake på alle disse sjokoladene. Det jeg har gjort at jeg har plukket ut de 7 sjokoladene som jeg egentlig oftest kjøper. Og så skal jeg kåre den jeg liker aller best. Og la meg bare si det med en gang. Det er ikke bra å spise for mye sjokolade. Jeg anbefaler absolutt ikke det. Spis sjokolade en gang iblant og kos deg med det, men på ingen måte hver dag eller mange ganger i uka, men kanskje til helgen eller et eller annet sånt, så er det helt greit. Ok, vi går rett i gang og prøvesmaker alle disse sjokoladene her. Og boom! Her har jeg tallerken og kniv og gaffel. Og grunnen til det ikke at jeg spiser sjokolade med kniv og gaffel og tallerken, men rett og slett, jeg kan ikke spise all denne sjokoladen her. Den har jeg tenkt å dele med andre. Og da er det fint at jeg ikke har det til å putte den inn i min egen munn. Ok, så det derfor vi har den. Greit, det skal gjøre at jeg skal score sjokoladene fra 1 til 6, hvor 6 den beste karakteren man kan få. Og så får vi se da, hvem som står igjen som vinneren til slutt. Hvilken skal vi begynne med? Skal vi se, skal vi ikke bare begynne med en god, gammel favoritt? Melkesjokolade. Hvem liker ikke melkesjokolade? Jeg husker jo før tiden, så var jo den pakket inn i papir. Og først et papir på utsiden, sånn som dette her. På innsiden så var det silkepapir. Det finnes ikke lenger, og det er jo egentlig bra det at ikke det finnes lenger, fordi det ble jo litt mye forurensning. Men det var finere å se på. Ok, da tar vi en liten bit melkesjokolade altså. Norsk melkesjokolade bare fantastisk. Jeg prøvde å spise sjokolade, melkesjokolade i andre land, men det ikke det samme. Noen ganger er den for søt. Det smaker bare ikke riktig. Norsk melkesjokolade er veldig god. Antakeligvis så synes jeg det, fordi det det jeg vant til. Men vet du, dette er en femmer for meg. Terningkast 5 til melkesjokolade. Hva pleier du å gjøre? Skal man tygge på en melkesjokolade, eller skal man suge på den som sukkertøy? Det varierer litt. Noen ganger så synes jeg det er deilig å bare knuse den med tennene og tygge på den og svelge den. Mens andre ganger så har jeg lyst til å kose meg litt mer med smaken, og jeg pleier å suge på den som et sukkertøy også. Så hva liker du? Gi meg beskjed i kommentarfeltet under. Toppris er også en sjokolade som har been around lenge, og mange har den som favoritt. Jeg kjøper den iblant, fordi på Coop, som min lokale butikk, så kan man ofte kjøpe bare en og en. Her inne er det jo 2 byter, men man kan få kjøpe en sånn liten, og da synes det greit å bare ta en sånn. Jeg må innrømme at dette her ikke min favoritt, men jeg skal også gi den en ny sjanse her. Før i tiden så pleide Toppris å komme med et sånt lite pappbrett inni, som jeg husker vi pleide å ta ut og feste på syklene våre med en sånn klype for å henge opp klesvask, for å lage sånn motorlyd fra hjulene. Gjorde noen det, eller er ikke dere gamle nok til å ha gjort det? Ok, da tar vi denne her, og da må vi frem med kniv og gaffel, fordi jeg kan jo ikke Toppris altså. Det en grei sjokolade. Du merker jo at den har et eller annet sånn puffet ris eller noe som knaser. Og så det vel noen nougat i midten der. Jeg synes den litt for søt. Og ja, alt for søt egentlig, rett og slett. Dette her ikke en sjokolade som jeg vanligvis kjøper. Jeg vet at det mange som liker den, og beklager hvis jeg sårer noen nå, men her blir det nok terningkast 2 fra min side. 2 til Toppris. Ingen toppkarakter til Toppris. Men det er jo smak og behag. Kanskje du liker den. Vi går videre. La oss ta Lion. Denne her husker jeg helt fra barndommen. Det vil si ikke akkurat denne, fordi før i tiden, vet dere hva den het før i tiden her i Norge? Den het nemlig Big Cat. Altså Lion. Big Cat. Og så ble det til Lion. Og jeg husker jeg pleide å være reklame for den på Sky Channel, og hvor de da pleide å knekke sjokoladen, og masse sprø ting pleide å
fly ut av den. Den inneholder jo blant annet kjeks og karamell. Og så det karakteristiske for Big Cat, eller Lion som det nå heter, det er jo den ruglete overflaten som dere ser her. Ikke sant? Den er sånn ruglete. La oss teste den. Jeg tror jeg skal brekke den her, fordi den krimen der var ikke sånn superbra. Så jeg brekker av en bit. Oi, det ble en ganske stor bit. Og vi ser jo da her at, ikke sant, at det er karamell og det er kjeks, og det er noe et eller annet, noe crispy greier inn der også. La oss prøve den. Det knaser veldig, kanskje hører dere det. Den er god. Kjeksen er sprø. Karamellen har en fin smak. Sjokoladen er passe søt. Den er ikke veldig sånn der overdøvende. Jeg har egentlig alltid likt Lion, eller Big Cat. Problemet med den sjokoladen her, synes jeg, er at den er litt for hard. Og jeg skjønner ikke hvorfor produsentene av Lion fortsetter å produsere den så med så hard konsistens. Jeg vil tro at folk som har kanskje litt problemer med tenner, eller har gebiss eller noe, vil synes det er vanskelig å tygge på den. Spesielt hvis den har ligget i en automat, hvis du kjøper den fra en automat, og de er jo gjerne litt nedkjølt, da er den veldig hard. Men også ellers, ved romtemperatur, så er denne sjokoladen her hardere enn mange andre sjokolader. Og det er det som for meg trekker litt ned på karakteren til Lion. Og det er også derfor dette er en sjokolade som jeg ikke kjøper veldig ofte. Jeg velger å gi den terningkast 3. Det kunne vært en 4, fordi smaken er god nok. Men dessverre, så på grunn av hardheten, så skårer den ikke høyere. Quick Lunch, det er jo en veldig populær sjokolade her i Norge. En av de mest populære. Mange forbinder Quick Lunch med en tursjokolade. Når man har i ryggsekken når man går tur på fjellet eller i skogen. Og så setter man seg ned og tar en velfortjent hviler, tar frem denne her, kanskje noe kakao ved siden av, og det er jo da himmelsk, det er veldig, veldig godt. Også Quick Lunch husker jeg at før i tiden pleide å være pakket inn i to lag med papir, vanlig papir ytterst og silkepapir på innsiden, men nå er det da på denne måten her. Quick Lunch har jo en konkurrent i den britiske Kit Kat. Den synes jeg ikke smaker godt i det hele tatt. Jeg liker Quick Lunch mye bedre. Og Quick Lunch består jo da av disse fire platene. Man skal knekke av en og en sånn stripe for å spise det. Jeg har sett noen som spiser liksom Quick Lunch, hvor de putter hele plata inn i munnen og biter av flere striper samtidig. Det er passe psycho å gjøre, unnskyld meg. Ok. Quick Lunch er så godt. Sjokoladen rundt er veldig god. Jeg liker at i enden så er det et litt tykkere lag med sjokolade. Så du får liksom en ekstra karamell. Ikke en karamell da, men det er noe ekstra å glede seg til. Både på starten og på slutten av stripa. For da er det litt ekstra tjukt lag med sjokolade, og det synes jeg er deilig. Og så synes jeg det er veldig godt at den sjokoladen som er inne her, den er ikke spesielt søt. Så slik at totalt sett så er ikke Quick Lunch, i hvert fall så føles det ikke som en veldig søt sjokolade. Jeg vet ikke noe om sukkerinnholdet, det er kanskje like høyt som noen andre, men i hvert fall. Veldig mild og fin smak. Jeg liker den veldig godt. Quick Lunch kan man enten spise litt avkjølt, altså hvis den har ligget litt i kjøleskapet. Det er den mer knaste, men har litt mindre smak. Mange sier at sjokolade bør oppbevares ved romtemperatur, fordi da har den mest smak, og jeg er enig i det. Spesielt når det gjelder en del av de andre sjokoladene. Men faktisk så foretrekker jeg at Quick Lunchen er litt avkjølt, for da får den til slett mer knas i seg. Og det synes jeg er veldig, veldig godt. Quick Lunch er absolutt en av mine favoritter, og en av de sjokoladene jeg spiser oftest, så her vanker det rett og slett nok en femmer på terningkast 5, eller 5 poeng til Quick Lunch. Kjempebra. La oss ta denne her. Japp, den er jo også veldig populær i Norge. Det er vel strengt tatt den samme sjokoladen som heter Mars i utlandet. Også her i Norge så får man kjøpt Mars. Men jeg mener at det er, jeg vet ikke om det er noe, er det noen små forskjeller mellom Mars og Japp, eller er det basically den samme sjokoladen? Gi meg beskjed i kommentarfeltet. Jeg har i hvert fall alltid trodd at det er samme sjokolade. Ser i hvert fall ut som Mars, og prøver å kjære av en bit her. Det bør gå greit. Sånn. Og vi ser jo da, ikke sant, at denne Jappen, den inneholder sjokolade ytterst, og så er det noe sånn fudge-aktig greie i midten, og et lite lag med karamell oppå der.
Dette var en veldig god utgave. Noen ganger så får du en japp som har ligget litt for lenge. Det er en tørr og hard. Men her, denne merker jeg fersk. Sjokoladen rundt er sprø og knasende, men lett å knekke. Mens den fudgen på innsiden er veldig myk og kremete. Og akkurat sånn skal være. Det skal knase litt akkurat i det du bryter gjennom sjokoladetrekket. Og så skal det være mykt og deilig. Og det som er med japp er jo at det løser opp i munnen. Og så smører det seg på innsiden av munnhulen. Blir litt klissete egentlig inn i munnen. Men veldig god. Den er litt for søt, det må jeg si. I forhold til en del av de andre sjokoladene, så opplever jeg den litt for søt. Den kunne nesten fått en femmer, men på grunn av den litt for kraftige sukkersmaken, så må jeg ta den ned til en firer. Men ingen dårlig sjokolade, på ingen måte. Ok, nå begynner det å dra seg til. Som jeg ser, så har vi faktisk bare to sjokolader igjen her. Det er Snickers, og det er Twix. La oss ta Twix først. Dette er altså veldig populær. Det er også en av de sjokoladene som jeg har spist mest av opp gjennom oppveksten. Ikke det at jeg har spist veldig mye sjokolade, men da jeg pleide å kjøpe sjokolade, så var det ofte Twix. Og Twix er jo også da, det som er spesielt med Twix, kanskje for dere at dere husker at den het ikke Twix før i tiden, den het Raider. Her i Norge i hvert fall. For en del år siden av en eller annen grunn så byttet de navn til Twix, som kanskje var det da, det internasjonale navnet, jeg vet ikke. Twix er jo da en sjokolade som har et tynt lag med sjokoladetrekk rundt seg. Inni er det en kjeks, og så er det da også et litt lag med karamell. Vi kan jo bryte den her, den er lett å bryte. Her ser vi da, ikke sant? Det er sånn det skal se ut. Vi ser karamellen som bare henger ut, og vi ser kjeksen og et tynt lag med sjokolade. Det er greit å høre. Ingen skal måtte føle seg redd. Det kan hjelpe oss. Igjen, den kiosken som jeg kjøpte seg fra, veldig bra. Også denne var veldig fersk. Sjokoladen er sprø. Og karamellen er myk. Og kjeksen inni er også sprø. Veldig god. Er jo veldig, jeg må si at i Twix så er kjekssmaken mer dominerende enn andre sjokolader med kjeks. For eksempel når det gjelder Quick Lunch, så smaker man mer sjokolade. Mens i Twix så kommer da den der kjekssmaken mer frem. Jeg liker det. Så jeg tror at jeg vil faktisk score Twix. Også Twix vil jeg faktisk gi en femmer. Og før vi nå går løs på siste sjokolade, så ser det nå ut som at vi har tre sjokolader som ligger på topp, som alle tre har fem poeng. Det er Quick Lunch, det er vanlig melkesjokolade, og det er Twix. Så skal vi se da om Snickers kan måle seg med noen av de. Snickers er jo, så vidt jeg vet, verdens mest populære sjokolade. Jeg tror jeg har lest det et eller annet sted, eller sett det et eller annet sted, at det er den sjokoladen som blir mest solgt over hele verden, og er sånn sett best likt. Stemmer det? Hvis ikke, gi meg beskjed i kommentarfeltet. Men også for meg, så er Snickers en av mine aller største favoritter. Og opp gjennom årene så har den kommet i litt ulike variasjoner. Og så nå for tiden så må jeg si at jeg er veldig glad i den Snickers-varianten som inneholder peanøttsmør. Altså ikke hele peanøtter, eller ikke peanøttbiter, men peanøttsmør. Den synes jeg er veldig, veldig god. Den pleier jeg å kjøpe en del av. Men la oss se da hva den klassiske Snickersen har å by på. Skal vi kjære av en bit her også. Og her ser vi da altså. Sånn skal Snickersen se ut. Det ligner jo på mange måter på japp, men den fudgen her er lysere enn den var i japp. Og så har man da denne karamellen inni. Et relativt tykt lag med sjokolade, i hvert fall på toppen. Og så selvfølgelig da peanøttene på innsiden. La oss teste en Snickers. Veldig god. Det er ikke noe, jeg skjønner godt hvorfor Snickers er en av de mest populære sjokoladene i hele verden. Det som er spesielt med den, er jo at
peanøttene har bitte grann salt smak, og den kombinasjonen av det søte og det salte det jeg tror gjør Snickers så populær. Og så tror jeg nok en del folk liker å spise nøtter også, og synes at det en naturlig kombinasjon å ha nøtter i sjokolade. Og jeg liker også Snickers veldig godt. Jeg må nesten ta enda en bit, fordi disse peanøttene her også. Veldig god. Også veldig fersk her også. Jeg tenker det må være deilig å besøke Freia-fabrikken en gang, og få lov til å smake sjokoladene rett fra produksjonsbåndet. Altså, helt ferske sjokolade smaker sikkert litt annerledes enn de som har ligget kanskje noen dager eller uker i en butikk i en kiosk. Det hadde jeg likt å gjøre. Peanøttene her ikke myke, de knasende. Igjen tyder på at dette her en relativt fersk sjokolade. Karamellen myk, fudgen myk, og sjokoladetrekket rundt også veldig, veldig godt. Jeg tror faktisk, og dere ser denne komme, tror jeg, at jeg skårer 6 poeng til Snickers. Og det betyr at Snickers rett og slett min favorittsjokolade. Det den jeg liker best, dessverre. Fordi det jo på ingen måte en sunn matvare å spise, og jeg prøver å begrense meg. Jeg prøver å spise det ikke for mye. Men hvis jeg skal i butikken og skal ha meg en sjokolade, så vil jeg oftest plukke opp en Snickers-sjokolade. Det var da altså min kåring. Dere ser resultatet ved siden av meg her. Vinneren ble Snickers. Hva synes dere? Enig? Uenig? Diskuter i kommentarfeltet. Bare kom med de hardeste påstandene som dere bare klarer å komme med. Og fortell meg hvilken sjokolade dere liker best. På meg så ble det Snickers. Og nå har jeg et blodsukker som ligger her oppe, så jeg kan ikke spise mer. Jeg tar med dette her til noen andre som skal få lov til å spise resten. Takk for at dere så på. Vi ses igjen en annen dag. Ha det bra!